Velkommen til Mote med Minni. Vi skal prøve oss på enda en Mote med Minni. Så la oss se om vi kan lage noe helt spesielt til Minni. Gjør dere klare, jenter. Her kommer utfordringen. Hvor kom den fra? Dere må jobbe med en designer for å lage et Minni-inspirert smykke. Minni? Wow! For å hjelpe jentene i dag har vi med oss trendsetter og smykkedesigner Harriet Vine. Jeg er smykkedesigner, og jeg lager gøyale, lyse, fargerike plastsmykker. Det er på tide at jentene får møte Harriet. Hei, velkommen til studioet. Så, tusen takk. Utfordringen deres i dag er å lage smykker til Minni. Kan dere fortelle meg litt om henne? Vel, Minni er skikkelig morsom og liker alt som er vågalt og modig. Ja, Minni er alltid åpen for nye ideer og design. Vel, jeg tipper vi kommer til å lage noe helt fantastisk til henne i dag. Harriet og jentene diskuterer designideene sine. Fortell meg om Minni og looken hennes. Fortell meg hva dere syns og hva dere kan bruke her. Vel, jeg kjenner henne på siluetten hennes med ørene. Ja, helt klart. Men jeg kjenner henne også på de store øynene og de utrolig øyevippene. Mm. Jeg tror vi kan gjøre noe rundt øynene hennes. Kanskje noen halsbånd og øreringer og sånt? Harriet starter å planlegge noen Minni-ideer. Etter de første tegningene så får vi ideene ferdig på dataen, og så må vi tenke på hva slags materialer vi vil bruke. Ta en liten titt her og kanskje velg dere noen. Wow, så mange farger! Vel, hvis det er øynene hennes, er det opplagte valget svart og hvitt. Ja, så klart. Så da er neste steg at vi skjærer ut med laserkutteren. Så hvordan setter du alt sammen? For hånd. Og alt er renset og polert og passet ekstra godt på. Jeg tror ikke vi hadde kommet på noe basert på Minnis øyne uten Harriets hjelp. Det er det som er så bra med mentorene våre. De presser oss til å prøve nye ting. Smykkene er satt sammen og fått den siste pussen, og endelig kan jentene få se dem. Jeg er så spent. Ja. Jeg også. Vel, ventetiden er over. Skal vi ta en titt? Ja. Wow! Jeg synes øynene er en flott inspirasjon for designet og for å vise frem Minnis stil. Har du lyst til å prøve den på? Så klart! Etter å ha oppdaget hvor godt de likte smykkedesign, har jentene spørsmål til Harriet. Hva er ditt beste tips til en som vil begynne med smykkedesign? Vær sikker på at du driver med det du er interessert i. Noe som du vet... Vi lærer over tid at det å være ærlig mot deg selv og gjøre ting du liker, det er det viktige. Vellen ser fantastisk ut og skiller seg virkelig ut. Har dere hatt det gøy med smykkeutfordringen? Ja, vi kunne ikke ha designet noe av dette uten deg. Du er en flott mentor. Åh, takk for at dere kom innom. Det har vært veldig gøy. Halsbånd og ringene ser fabelaktig ut. Ja, jeg tror dette er det mest Minni-inspirerte designet vi har hatt. Hattie og India har lykkes med smykkeutfordringen sin, men bare Minni vet hva som kommer. For å finne ut mer om Hattie og Indias motreise, kan du gå inn på dizzychannel.no.